Regjeringen har i dag lagt frem et forslag til endring i statsborgerloven. Arild Stokkan-Grande, du er innvandringspolitisk talsmann i Arbeiderpartiet. Hva går denne endringen ut på? Endringen betyr at hvis du ønsker å bli norsk statsborger, så må du først gjennomgå en prøve i norsk og samfunnskunnskap, og du må i tillegg bestå den prøven. Hva er de praktiske konsekvensene med disse endringene? Det er at de personene som er omfattet av rett og plikt til norskopplæring, de får tilbud om flere timer, som gjør dem bedre i stand til å lære seg norske samfunnskunnskap. Og for dem som ikke er omfattet av det, så må de sørge for å tilegne seg den kunnskapen. Men hva er egentlig formålet med å gjøre en sånn endring? Det å bli norsk statsborger er det endelige beviset på at du tilhører det norske samfunnet. Og da er det bare rett og rimelig å forvente at de som ønsker å bli norsk, de har også kjennskap til det norske språket og det norske samfunnet. Og vi mener at det er rimelig å forvente et visst minimum av kunnskap der for å bli norsk statsborger. Men hva skjer hvis de mot formodning ikke skal klare å bestå denne statsborgerprøven? Ja, de som har rett og plikt til norsk opplæring, de får bedre opplæring med det opplegget vi nå har vedtatt. Men i tillegg så har man mulighet for flere timer hvis man ikke klarer å bestå prøven innenfor de 600 timene som tilbys. Og det vil være mulig å ta prøven på nytt, det å sørge for å tilegne seg kunnskapen bedre og derigjennom stå bedre rustet til å møte det norske samfunnet. Men det er klart at hvis du ikke gjør noen innsats for å lære deg norsk, ikke gjør noen innsats for å lære deg noe om det norske samfunnet, så må man jo også spørre seg om hvorfor du egentlig ønsker å være i Norge. Og derfor så mener vi at det er riktig at det norske samfunnet sender et signal om at vi forventer at folk faktisk tilegner seg et minimum av kunnskap. Men er ikke dette bare en blåkopi av FRP sine strenge krav til innvandring og integrering? Overhodet ikke. Fremskrittspartiet sin innfallsvinkel på integreringspolitikken er at de støter mennesker ut av Norge, kaster mennesker ut av det norske samfunnet. Mens vår innfallsvinkel er at vi vil inkludere mennesker som flytter ut. Vi vil ha åpne armer til dem. Da skal vi være tydelige på krav, men ikke minst skal vi være tydelige på at vi vil hjelpe folk som ønsker å bli en del av det norske samfunnet. Der er det milevis av forskjell mellom Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiets politikk.